Tor, det en veldig, veldig god vane. Femte hjemmeseier på Rabat Molde, men hvordan smakte den i år? Nei, klart den smaker ekstra deilig etter en veldig tung periode. Det er jo litt sånn, vi hadde vel håpet før sesongen startet at det her skulle være en kamp om gull, eller ja, at vi skulle vært med høyere opp. Så det har vært en tung sesong, men samtidig betyr det mye å avslutte på en god måte og vise at vi kan spille fotball. Ta oss gjennom de 90 minutterne. Hvordan du opplevde utpå? Nei, jeg synes vi kommer ut med trøkk og energi og gjør en god første omgang også. Skårer et fint mål og faller ikke sammen selv om vi får en i sekken nå. Og så går vi egentlig bare ut i andre og fortsetter. Jeg synes vi ligger solid gjennom hele kampen. Vi gjør jobben alle mann, og du ser at det er passion og det er vilje ut på der, og det er en bra gjennomført kamp. Du sier trykk og energi, det er vel overskriften på bildet av at du ruver i lufta og skårer 2-1 her, fortell litt om måler. Ja, nei, det var på høy tid, jeg har ikke skårt i år, og det har vært, det er tungt å gå en hel sesong uten å skåre, så det er et fantastisk bra slått frispark av Per, og da, når ballen kommer sånn, så blir det egentlig bare kamp om å komme først, og da er det bare å stikke hodet inn i betongblanderen og prøve å være først på den, og ja, utrolig deilig å se at den går i mål.